Det funker ikke all den. Tester vi i pausen? Vi tar pausen, ja. Skal det være det? Yes, da bare starter da. Thomas. Hei, Langmikstår der. Jeg jobber i Erosund Kodia. Det er et lite konsertselskap i Tønsberg som jobber mest i Oslo-området. Holder på med systemutvikling, programarkitektur, smidig metodikk og sånne ting, som morsomt. Og skal snakke litt om hvordan vi kan rydde opp i rotet til Monolitta uten å gå med mikrotjenester. Så har vi egentlig bare gå rett på. Mikrotjenester, det har vært typer ganske lenge nå, så vi tenkte å snakke litt om alternativer. Da Fred George begynte å snakke om mikrotjenester sånn rundt 2010, så var det samme det han kalte Developer Anarchy, som er organisering som krever ganske dyktige, rutinerte og disiplinerte utviklere. Men som er veldig fin tankegang, fordi som utviklere så får vi ofte skylden av ting trynet i prodd, men vi får veldig sjeldent myndigheten til å ta valg som gjør at vi kan forhindre det. Og med Developer Anarchy så ser man at ok, som utvikler så har du bare ansvar for det som skjer, men også myndigheten til å ta valget som du trenger for å forsikre deg om at ting kommer til å fungere. Og i en sånn organisering så kan mikrotjenester fungere kjempebra, for du kan organisere teamene dine ut fra tjenesten du lager. Men det krever jo, som sagt, veldig disiplinerte og rutinerte utviklere. Og sånn kort om hva mikrotjenester er da. Det handler om å bryte ned mot litt i små autonome tjenester som ikke nødvendigvis vet om hverandre, men som kan skaleres ut hver for seg. Motsatt til monolitt, der du, hvis du møter skaleringsproblemet, er nødt til å skalere horisontalt og kjøre på den samme applikasjonen på flere servere og ikke utnytte ressursene dine. Så får du monolitt med mikroservicer selvfølgelig ut til å skalere ut hver enkelt tjeneste ut fra behovet du har, og kan utnytte ressursene dine ut fra hva slags lastproblemer du faktisk har. Mens en monolittisk arkitektur på andre siden blir representert av en applikasjon som kjører sammen, skalerer horisontalt. Fordelen med monolitten er selvfølgelig at hvis den er godt strukturert, da, at den er veldig oversiktlig og enkel å jobbe med. Nye utviklere ser fort inn i det, man kan gå gjennom koden i IDE-en sin og se hvordan ting holder sammen, kan debugge seg gjennom den, du slipper å kjøre opp 30 Docker-containere bare for å få systemet til å kjøre. Og sånn enklere å jobbe med både for junior-utviklere og nye utviklere. Hvis vi ser på her mikrotrenden, eller trenden er kanskje mikro, men navnet mikro i hvert fall, så er hovedsak to grunner som vi ser går igjen på hvorfor folk velger å gå på sånn arkitektur. Det ene er skaleringsproblem, som er en veldig god og gyldig årsak. Det andre er for å rydde opp i rotete, ustrukturerte kodebaser. Og det er det jeg kommer til å snakke om i dag. De fleste av oss har gjerne jobbet med legacy-system. Det er kodebaser som blir til lange som vonde år, med store mengder og store mørkeområder. Det er egentlig ingen utviklere tør å sette sine skritt da, i frykt av at noe skal breake, eller noe skal bli ødelagt, eller at man begynner å jobbe noe og finne ut etter tre dager at det som skulle være liten fiks, kanskje tar fem veker å bli ferdig med. Og dette er kodebaser som gjerne blir til over mange titalls år. Og da begynner vi i en land som gjør med baler, eller big balls of mud. Og greia er at det som blitt over sånn tid da, så er det vanskelig å unngå at de opprinnelige tankene og ideene og prinsippene bak arkitekturen skal bli vasket ut. Problemet i mitt møte er at alle begrensningene som er bak arkitekturen henger fortsatt igjen. Man har aldri klart, altså, det er vanskelig å sørge for prinsippene lever ved da. Så man slutter å følge deg, men man får fortsatt all pain de medførte uten å få verdien som de har meint til å gi. Så når vi da får presentert sølvkula for å rydde opp det her, så er det ikke rart at vi kaster oss rundt og begynner å dele opp systemet vårt i tjenester. Akkurat sånn som vi gjorde egentlig med SOA, hvis jeg husker det. Så la oss i hvert fall håpe at vi ikke har samme feil som vi gjorde igjen da. Som orkestrering, datatjenester. Det er til meg to veker siden jeg så en tweet på Twitter, der noen hadde laget SQL over JSON.
Høres ut som kjempemors som retten sitt problemer. Likte et godt link. Har sett noen av foredraget folk har gitt mye tjenester med arkitekturdiagrammer, der du har 20-talt med tjenester som er avhengig av hverandre. Hva skal dere nedover? Og fortsatt om tjenestebusser. Alle synes det er gøy. Og for å være helt ærlig da, hvis du ikke klarer å lage en bedre strukturert modell ditt, jeg er jo sikker på at du klarer å lage en bedre strukturert mikrotjenestearkitektur. Jeg har mine tvil. Da vil jeg. Jeg jobbet med en kunde for noen år tilbake, som hadde akkurat problemet her. Jeg hadde en kodebase som så verdens lys på slutten av 90-tallet, i opprinnelig form av klassisk ASP. Og etter en bestemmelse i ledelsen der, som utviklerne ikke hadde noe å si over, som hadde kastet rundt og portet til .NET, for så vidt greit nok, og omfavnet også da leilags referansearkitekturen til Microsoft på leilag, med ja, typiske tredelt, pluss et par lag ekstra, pluss noen webtjenester imellom, og var egentlig på god vei allerede der. Så hvis vi spoler fremover et par år, så ser vi at den vestlige kodebasen har lagt på seg ganske betraktelig. Utrullingene blir gjort sjeldnere og sjeldnere på grunn av alle avhengighetene som man har internt i konsernet. Det er manuelle prosedyrer. Man gjorde releaser sånn, kanskje kvart årlig, halv årlig, fordi man måtte bruke så lang tid bare på å rulle ut ting. Med manuelle prosedyrer. Utviklingen også gikk saktere og saktere, og time to market for nye tjenesteprodukter var gjerne 1 til 2 år, om ikke lenger. Og så når jeg kom inn der, for å hjelpe dem å komme over litt mer moderne hver dag, så så vi vårt snitt til å gjøre noe mer her. Kunden det jeg snakker om, er blant denne ledende leverandøren av betalingstjenester i Norden. Og det har for alvor merket presset fra nye aktører som leverer tjenester med langt bedre brukeropplevelse. Og ikke minst har merket hvor vanskelig det var å konkurrere med å komme opp med nye tjenesteprodukter med at de nye aktørene som var mye smidigere, mye raskere. Og i vårt tilfelle så var utgangspunktet ganske enkelt. Vi skulle lage mer nye, mer mobiltilpasset betalingssider for kreditkort. Og så har vi gjort et forsøk da, med å bruke litt responsiv CSS og sånt, så for så vidt funket greit, men vi hadde ønske om å kunne utvikle nye tjenester på toppen av det her, ny funksjonalitet som vi ikke hadde, og merket ganske fort at det var ikke så lett å gjøre med arkitekturen som lå i botten. Og i tillegg så innså kunden selv at kodebasen hadde vokst fullstendig ut av kontroll, og ønsket å gjøre noe mer. Samtidig med det her så hadde også nettopp ansatt en del nye utviklere, og det ønsket å motivere deg, og da jeg jobber med litt kulere ting, litt morsommere ting, ikke bare legacy. Så da hadde vi egentlig jobbet foran oss. Og allerede da så diskuterte vi mikrotjenester. Vi kom frem til at selv om det kunne vært en god idé for systemet, så var ikke kompetansen på teamet stort nok til å kunne sette ut for noe sånt. Man hadde heller ikke noe god formening om hvordan man skulle gjøre, hvor man skulle bryte opp, hvordan man skulle gjøre. Men det var smertelig klart for oss at vi ikke hadde sjans om å bare hacke til noe i den eksisterende kodebasen for noen målene våre. Så vi tatt oss for mål at vi skulle levere noe som var bedre enn det andre alternativet på markedet, på en virkelig smidig måte, for det var uaktuelt for oss å legge oss inn i konsernets prinsipp om kvartårige releaser. Og med låste sprinter på alt for lang tid som var synkronisert mellom alle team, der alle hadde startet på mandag og sluttet på fredag, og så var vi mulig å bruke et møterom. Ja, så vi startet prosjektet vårt fullstendig under radaren, som et team med team. Det var egentlig ingen utenfor teamet som visste hva vi holdt på med i starten. Det gjorde at vi var unntatt fra vanlige prosedyrene og prosessene som var konsernet. Og så la vi en plan. Som sagt da, den eksisterende kodebasen hadde blitt over veldig lang tid. Det var ikke lenger mulig for oss å nøste opp alle spagettidrådene uten at vi begynte å revne. Så vi visste at for å få til det vi satt oss ut for, så trengte vi frihet. Vi skulle begynne på veldig kort tid. Vi måtte ha frihet til å modellere og til å finne bedre løsninger, nye løsninger, ta i bruk ny teknologi, for å løse våre problem, og ikke være avhengig av sånne bygde selv tankegang da.
kunden hadde heimesnekret ORM, heimesnekret meldingstjenester, heimesnekret sikkerhet, heimesnekret alt. Og alt fungerte cirka like bra. Det vi trengte, det var et blankt lerret som vi ikke ble holdt igjen av den gamle moroen. Men samtidig så visste vi at det var sjansen som utgitt noe helt nytt som kunne erstatte alt det som eksisterte på så kort tid, og det ble nok til å være fornuftig heller. Hvis vi snakker om legacy i kontekst av utvikling, så har ordet en ganske negativ ladning. Vi ser for oss store gjørmeballer, dårlige observasjoner, manglende indireksjon, millioner av spagettitråder. Men legacy som ord handler nok mye større, for legacy det er arv, det er det man etterlatt oss til etterkommerne. Det er formue, det er kunnskap, det er ting som har verdi. Og faktum er at den eksisterende løsningen, selv om det var forferdelig tung å jobbe i forutviklerne, selv om det var mye spagetti og drit, så leverte den verdi gjennom hver eneste dag, for hver eneste kunde. Og det kunne ikke vi være overså. James Lewis sa en gang at alle team burde ha en egen team-sjaman. Det er en sjaman som kan kalle alle inn til deg på det, og komme og høre historier om hvordan ordet ender deg til, komme og høre historier om hvordan laget her deg til, og hvorfor vi gjorde valget vi gjorde. Fordi det ligger veldig mange gode tanker bak. Men vi glemmer deg, fordi at folk går videre, eller vi har jobbet med det samme så lenge at vi ikke lenger husker hvorfor vi gjorde valget vi gjorde. Og det er jo sånn at hvis vi ser til byggebransjen da, så kan vi sammenlikne litt grann da. Si at vi har et hotell, og vi ønsker å begynne med fotballstadion i stedet for, så kan vi bare rive ned hotellet, det er billigste. Men dersom vi heller bare prøver et nytt markedsområde og sier at vi ville begynne å lage kontorlokaler, møterom, så kunne vi ha fortsatt leie ut alle hotellrommene, unntatt den øverste etasjen, bygd om det, og så begynt å leie ut det, og sett hvordan det fungerte, før vi da fortsette å bygge om resten av hotellet. Til slutt å refakturere oss fra hotell til møte- og kontor-ting. Og det var litt samme som vi tenkte her, at vi ønsker å beholde all verdien som vi har i kodebasen, all funksjonaliteten. Vi har ikke tidlig ønske om å skrive om det, men vi vil lage noe nytt for å tilføre mer verdi. Så egentlig så vil vi ha alle fordelene ved å holde oss i en liten. Mulighet til å kunne kjøre hele løsningen i samme idé, samme kodebase. Og ha kode som kan gjøre mye for oss, levere oss samme verdi, men samtidig med friheten til å finne nye modeller, til å lage nye muligheter, og rett og slett noe som ligger midt imellom, det er en typisk monolitt og en mikrotjeneste eller tjeneste orientert arkitektur. Så hvordan kan vi komme oss ifra den venstre boksen til den midterste boksen? Tenkte vi på oss noen, da løsningene fant vi i antageligvis tidens beste bok, den er blå. Jeg vet ikke om det er noen som, det er mange som kjente det mer design før av. Under halvparten. Ja, det kan hende at det går litt over helt på noen, for du bare stopper opp og stiller spørsmål hvis det er noe som er uklart. Dominerende design, det er en bok som trer i 2004 av Eric Evans. Og den handler egentlig om det som står i underbryten da, og håndterer kompleksitet i hjertet av programvare. Fordi det Evans innså, det var at veldig ofte så utgikk programvare som ikke er alene med forretningen vår. Vi sitter og har business-analyster og tilsvarende som skal prøve å mappe mellom forretningscaser og teknisk implementasjon, så lager vi dårlige observasjoner som ikke gjenspeiler det egentlige domenet, men som bare er tekniske, som mangler forståelsen av forretningen, og da blir det dårlig. Så det han så var at ved å bruke på strategiske og taktiske metoder, så kan vi bygge programvare som er gira for endring i forretningen, som er gira mot forretningen og fungerer sammen med den. Og et av konseptene som Evans kommer da, i etterkant av boka, så hadde en presentasjon som hette Four Strategies for Dealing with Legacy Systems. Og det handler egentlig litt om hvordan skal man gå ifra det vi har til å begynne å bruke domere design. Og han skisserte flere måter å gjøre på da. Han begynte med det som jeg skal se etterpå, som er et boblekontekst. Han så på en måte der man kan
synkronisere en ny kodebase med en gammel kodebase gjennom databaser, at man kunne utvikle et tjenestelag på den gamle systemet som ble implementert av det nye systemet, eller at man kunne dra helt ut og ha for eksempel en meldingsbuss imellom. Det som vi valgte å gjøre, det var første biten, lage et såkalt boblekontekst. Så at vi lagde også et helt nytt kontekst som var separert fra alt det andre. Boble trenger ikke leve for alltid, men det er veldig nyttig verktøy å ha for å teste ut ting. I den boblen så lagde vi en modell for domenet vårt, som vi så det. Der vi uttrykte ting i forretningsspråket, i vårt omforente språk. Så lagde vi et antikorrupsjonslag som implementerte de konseptene våre mot leksikoden. Så laget her var egentlig det som reddet oss, det som hjalp oss vanvittig mye, så skal vi på meg på. Og det består egentlig bare av et sett med koordinatorer og oversettere som har forståelse av både den gamle leksikoden, men også vår nye modell, kan oversette mellom deg. Og dermed det er at vi kan utvikle nye ting i en modell som gir mening for oss og forretninger, samtidig som alt det gamle leksikgreiene bare går og snurrer i bakgrunnen. Ja. Det antikorrupsjonslaget var et veldig tynt lag da, som lå mellom nye domenet vårt, og stedet den klumpen. Eneste jobben jeg hadde, det var jo bare å oversette imellom. Og med det veltet så hadde vi en strategi for hvordan vi skulle begynne å angripe utfordringene våre. Vi fikk et blankt lerret som vi ville ha, men med et blankt lerret kan også være den verste fiende. Fordi det å styre på et blankt ark og ikke vite hvor vi skal begynne, det er ikke morsomt. Så vi tok med fra oss Meire fra Evans, det som han kaller en Model Exploration Whirlpool, som egentlig er en modelleringsprosess. Det eksisterende systemet hadde ikke noen tydelige modeller helt tatt. Jeg hadde et bevisst forhold til domene og forretninger. Produktet hadde blitt over veldig mange år, av veldig mange selv utviklere, som alle hadde sin egen forståelse av forretninger og systemet. Så vårt første steg ble å finne faktiske domeneeksperter. Vi måtte ut av teamet, og vi hadde samtaler med selgere, administratorer, saksbehandlere, regnskapsførere, ikke minst produkteiere. Så tok de med oss inn i den modelleringen her. Da samlet vi alle sammen i et rom, rundt en stor tavle, og så kunne vi første gang skissere opp en modell for betalingsløsninger. Og for å være helt ærlig, så gikk det drit i starten. Hovedsakelig for utviklerne var veldig fokusert på hvordan systemet så ut i dag, og den tekniske løsningen, og prøvde å presse implementasjonen av organisasjonen som fantes inn i bokser og piler på tavla. Så vi hadde brukt lang tid på å iterere over det, og snakke med domeneekspertene, før utviklerne også begynte å se hvordan forretningen faktisk fungerte. Gjennom blant annet å forestille seg hvordan skulle vi løse det her uten datamaskiner, hvordan ville domenet vårt sett ut, eller prosessen vårt sett ut, dersom vi kun hadde papir, penn og post, så vi sendte ting mellom avdelingen for å få signaturer og drapte seg videre. Så etter et par iterasjoner så klarte vi å flytte fokuset fra den tekniske implementasjonen til en mer forretningsnær modell, en modell som løste problemer som vi trengte å løse, der vi kunne kjøre gjennom flere use cases. Det er litt av måten med Wordpen her, det går i iterasjoner. Vi lager oss et case med en veldig enkel betalning, så finner vi en modell som fungerer for det, og så prøver vi å kjøre samme modell med andre case. Og etter hvert som vi da finner friksjoner, motsetninger og sånne ting, så itererer vi modellen til vi har noe som både domeneekspertene og utviklerne var enige om. Da hadde vi utviklet et omforent språk, the ubiquitous language, på en modell av domene i et veldig avsnevret kontekst. Så må sies at modellen var på noen måte satt i stein. Den var under kontinuerlig raffinering gjennom utviklingen. Det kan vi se litt på neste egentlig, fordi at vi hadde veldig stor fokus på å forankre den modellen vi kom fram til i kodebasen. Ikke bare en navngivning, men ved å uttrykke domenet, den modellen vi lagde, gjennom objektmodelleringen vår, gjennom metoderekkene, grensesnittet, observasjonene våre,
Og i motsetning til spagettikoden som vi hadde før, da, der man måtte steppe seg gjennom 100 metoder frem og tilbake som muterte parametre og argumenter og global state og masse greier, da, så fikk vi et mye mer helhetlig bilde fra toppen ned. Og vi ønsket egentlig der at domeneekspertene, som ikke har noen utviklingserfaring, skulle kunne lese koden og forstå hva som faktisk skjedde forretningsmessig, uten å forstå hva en metode eller parameter er. Og det gjorde at vi under utviklingen hele tiden refinerte modellen, for vi så at oi, her er noe som har diffusjon, her er noe som skurer, noe som stemmer helt overens. Kanskje vi kan finne en bedre måte. Vi var tilbake til tavla, så ble vi enige om ting. Vi skulle i tavla, vi tok ikke bilder av, for at modellen levde egentlig sånn kollektiv forståelse. Så gikk den fremover. Noe av det fine med å ha en såpass avskilt modell, da, det var at vi kunne teste den i isolasjon. Monolitten som eksisterte hadde god testdekning, hadde testet på mellom 2 og 3000 tester, som er kjempefint, god dekning. Men det tok halvtime, tre kvarter, nesten en time å kjøre sammen. Så den feedbacken du får som utvikler, den er ganske minimal. Du kan ikke sitte og kjøre testen hele tiden. Du kjører kanskje før du sjekker inn, hvis du sjekker inn sjeldent. Som regel så venter du og kjører på byggeserveren. Og at du brøt, og så fikser du det. Og det gjorde selvfølgelig også at man ikke ønsker å skrive nye tester, for det var vanskelig å teste. For alle testene gikk fra toppen og ned, gjennom webtjenester og databasen laget opp igjen tilbake. Og så sjekker man databasen etterpå for sånn at ting var riktig. Det er også veldig vanskelig å skrive nye tester. Så selv om man har gode tester på det som har vært med fra starten av, så ble det mindre og mindre tester for etter hvert som man bygget det på kaka. Så det ønsker ikke vi å fortsette med. Og det finner jo at vi hadde en helt separat modell som ikke hadde noen avhengigheter til monolitten før av, at vi kunne skrive isolerte enhetstester på modellene, der vi kunne uttrykke de caser som domeneekspertene kom med. Vi kunne uttrykke i testene hvordan ting skulle fungere, så det var deklarative og fungerte som dokumentasjon av modellen, samtidig som det kjørte veldig fort. Det utviklet og utviklet testfettet sammen med kodebasen, sånn at vi visste at vi hadde god dekning, og designet fungerte bra. Og vi fikk den feedbacken som vi trengte for å utvikle nye ting i modellen etter hvert. Antikorrupsjonslaget imot var litt verre, fordi at dets viktigste oppgave er å sikre at den nye modellen fungerer inn mot legesystemet. Så der var vi nødt til å teste integrasjon, monolitten. Det er klart at testene der var mye tregere. De holdt på tråder, altså systemet var avhengig av at du hadde en tråd på hver kvest, fordi ting ble mutert etter hvert. Så de testene har vært, vil ikke si hårette, men det har vært mer kompliserte, og vi hadde nok den mest dyktige utviklerne til å sitte mest på det ASL-laget, av den grunnen, for at man måtte ha så stor forståelse av monolitten rundt blogg under. Ja, vi hadde noen enhetstester her også på oversetting og sånt, men stort parten var integrasjonstester. For det ga oss den sikkerheten vi trengte for å vite at antikorrupsjonslaget fortsatte å fungere, og at det holdt modellene på plass da, mot resten av systemet. Da hadde vi en garanti for at det vi utviklet på toppen, og med da, god ras testdekning, fortsatt vil fungere i kontekst av hele systemet. En annen ting vi jobbet med, det var kontinuerlig utrulling. Som sagt, release hvert 3-4 måneder, kanskje halvår, før av. Fordi det var manuelle prosedyrer og tungråd satte av gjerne 200 timer til å forberede seg av release. Det funket ikke for oss, for vi skulle levere noe fort. Vi var nødt til å få det ut fort. Så vi gjorde en jobb for å få kontinuerlig utrulling til testen vi gjør bort. Vi kom alle sånn at vi kunne rulle ut kontinuerlig til plot, selv om det var et ønske. Men bare det å komme til testmiljøet gjorde veldig mye. For det første så fikk vi opp prosesser for å rulle ut monolitten i tillegg til vårt eget. Men det gjorde også at vi kunne rulle ut testmiljøet vårt etter hvert sprint. Vi hadde korte sprinter på en uke,
Og etter hver sprint så la vi ut det her, så kunne vi invitere produkteierne, regnskapsførerne, selgerne. Vi hadde til og med inne eksterne kunder som fikk tilgang inn til testmiljøet for å kunne se på hvordan det ble, hvordan det så ut, kunne gi oss tilbakemelding fort, så vi kunne ta inn i neste sprint og jobbe med det. Så vi fikk en veldig god feedback ifra både organisasjonen rundt og for kundene. Når vi begynte med det her, så var det flere som skjønte at vi holdt på med noe som ingen egentlig visste om. Så vi begynte å merke press fra resten av virksomheten da. Mange som så på oss med argusøyne og forventet eller håpet å krysse fingrene på at vi skulle feile. Fordi vi gjorde ting på en annen måte enn hva vi vant til. Vi gjorde ikke sånn at det var vedtatt at ting skulle gjøres. Sånn som mange hadde forsvart det skulle gjøres gjennom mange år. Og da merket vi virkelig trykket vi fikk da. Det er ikke like gøy, men det er litt motiverende også. Det er en utfordring. Man får en litt større giv og sier at dette skal vi få til. Så det var jo morsomt. Men det gjorde også at vi tenkte på litt hver ting. For eksempel så visste vi at hvis dette ikke skal funke i prod, så må vi ha en backup-plan. Så vi begynte å bruke feature flags, eller feature switcher, av flere navn. Det gjorde at, enkelt sagt da, så la vi inn brytere i koden som gjorde at vi kunne styre hvor i systemet requestene skulle komme inn. Om det skulle komme inn til vårt boblekontekst, den nye modellen, eller om det skulle gå til det gamle. Og vi begynte først med at det var av på, enten eller. Vi så at vi ønsker egentlig å fase det her inn litt gradvis for å ha et øye på det. Så la vi opp funksjonalitet så vi kunne rute både hele brukersted, altså kunder, inn på den nye kontekstet. Vi kunne rute enkelte transaksjoner inn på den nye. Og så gjorde vi også mulig for brukersted eller kunden selv å kunne velge om det ville gå mot den nye eller gamle. Fordi da hadde vi fått med et par kunder som var veldig interessert i det vi holdt på med, som så en stor verdi i det jeg kunne få det, og som var veldig hyppig på å ta i bruk. Så hadde vi andre kunder som sa til seg at vi har så mange relasjoner at vi tør ikke ta en risiko. Vi vil bruke gamle så lenge. Det var helt greit. Vi hadde måttet håndtere på. Det brukte vi både i testmiljøet, og vi brukte også i prod, når vi kom dit. Så det er... Vi hadde en backup-plan, men en reserve-plan. Det var altså en måte å holde tritt da, med det som kom til å skje, og hvis vi skulle feile, så ville vi ikke feile hardt. Litt om organiseringen av teamet da. Som sagt så hadde vi et lite team, vi hadde et selvgående team. Som del av teamet så hadde vi produkteiere, vi hadde domeneksperter. Vi satt i samme rom, men vi hadde gruppesamtaler på Basecamp, Campfire heter det, som vi snakket sammen daglig hele tiden. Og det var kjempeviktig, for det ga oss den sikkerheten, den følelsen av at vi ikke var alene om det, og at det vi gjorde var riktig. I stedet for å ha et utviklingsteam, og et produktteam, og et driftsteam, så inkluderte vi alle sammen i et selvorganiserende team, som var autonomt. Selv om det var et team i et team, så ga det oss veldig stor frihet, fordi at med produktlederne med, så hadde vi beslutningsmyndighet til å gjøre tingene som vi følte var riktige, som også gjorde at vi faktisk kunne lage et boblekontekst med en ny modell, som egentlig brøt med alt det gamle. I tillegg så hadde vi, som jeg sa, korte sprinter på bare en veke. Det vakte mye oppmerksomhet når folk fant ut det. Det andre hadde, det var vel 3 eller 4 vekersprinter. Men det var alt for lang tid for oss, for vi holdt på med noe på et kjempekort skop. Og vi trengte feedbacken kjempefort. Og så er det viktig at vi forankret teamet vårt i forretninger. Vi forankret domenet vårt i forretninger, vi forankret koden vår i forretninger. Og ikke i alle andre avdelingene, som typisk blir et stort konsern, der man har avhengigheter på kryss av avdelinger, og noen som sier, ja, men det her er det vi som pleier å gjøre, det skal vi gjøre. Så dreit vi litt i det. Så sa vi at vi har forankring i produkteier, i domeneksperter, i systemeier, alle er en del av vårt team. Vi forankrer det her i forretninger.
fordi at det der var dine skapt. Så bare oppsummere hvordan den biten her ser ut. Så gikk vi fra dette bildet, fant jeg på en del godt tak. Man kan si mye om UML, men det er veldig fint en ting, og det er å synliggjøre kompleksitet. Og hvis jeg hadde vært sånn PowerPoint-arkitekt da, så hadde det her nå fått neste slide som ser superfin ut. Det gjør den ikke. Den ser veldig lik ut. Den ser nemlig sånn ut. Det er akkurat det samme. Og det er litt av poenget også. Vi kaster ikke ut noe. Vi begrenser risikoen vår. Vi beholder alt det gamle. Når vi satte det laget her, så gjorde vi ingen endringer i den eksisterende modellen. Hvis vi så noe av pain, ok, så vi håndterer smerten her oppe i stedet for endringer. Fordi, det var jeg ganske fornøyd med egentlig, det her, altså i dotten av verden da, så var jo antirosjonslaget egne assemblies, og den nye modellen var også egne assemblies, men det kjørte sammen med Apple. Men så lenge vi gjorde endringer i det gamle, for å få det fungerer for oss, så kunne vi si at, greit, denne blir releaset for 3-4 måneder. Vi kan release vårt mye raskere, fordi vi er bakkompatible. Grensesnittet er samme. Og det gjorde at modellen nede her kunne så mye penere ut, mye ryddere ut. Vi kunne også lage veldig mye nytt på toppen av. Men jeg kan bare litt PowerPoint-arkitekt også. Jeg er ikke grafisk designer, men vi skal se litt sånn hvordan det fungerte da. Nå er størrelseforholdet her veldig, veldig skjevt. I realiteten så ville den store svarte boksen tatt opp mer enn hele tablet her, og så ville kontekstet vært litt lite. Men for å demonstrere, for å visualisere avhengighetene, så hadde boblekontekstet ingen forhold til de gamle monolitten. Gammelitten hadde ingen forhold til boblemesset vårt. En som hadde forhold til det der, var antiproduksjonslaget, som lå imellom, og visste om begge to. Så var hosten da, som der kjørte i, som da visste om alle tre og kunne kombinere sammen, koblet sammen. Som også gjorde at vi kunne runde her ut uavhengig av hverandre. Høydepunktet da. Vi startet i februar og var i prod i juni. Det var rekord hos det selskapet den kunden. Erfaring med andre produkter derfra var at ting gjerne tok 2 år for å være prod. Og det som er litt interessant med det da, er at vi klarte å holde den strukturen og ideen vår like også under press. Det som jeg sa er at når vi begynte å få arbeidsøyne rundt oss, mange som ventet på at det skulle feile, så merket vi presse, merket tidspresse. Vi hadde en deadline 18. juni, skulle være prod. Og da er det fort gjort at man bare slipper tømmene, og så går man på å fikse ting for å få det å fungere. Men ved å holde konstant fokus og bevisstgjøring rundt modellen og måten vi jobber på, så klarte vi å holde tankene vi liker, da, og holde det strukturert. Og spesielt da etter den initielle produksjonssettingen. For det var litt morsomt. Vi gikk i produksjonen i juni, og i august, med sommerferie imellom, så hadde vi en ny release, der vi leverte masse ny funksjonalitet på toppen av det her. Nye ting i produktet som vi allerede hadde hatt før, og som kundene hadde kjempestor glede av, på da 2 måneder minus ferie. Det var egentlig helt uhørt, men det var kjempemorsomt. Det var bare fordi vi hadde klart å holde opp den strukturen som vi hadde. Andre øyepunkt er at vi etablerte faktisk domene. Og jeg vil tilskrive mye av suksessen til det. Det er tankene som ligger i domenedrevet design. Med å samkjøre forretning og utvikling. Med å lage et omforent språk, bryte ting ned i kontekster. Lage modeller. Det ga oss vanvittig mye verdi, fordi at det tvang utviklerne til å si at nå forstår jeg forretninga, nå skjønner jeg hvor jeg skal tjene penger, jeg skjønner hva det egentlig handler om, i stedet for å tenke på databaser og interaksjonslag og interfacer og klasserobjekter, så måtte jeg fokusere mer på forretninga. Og det var det som gjorde at vi etter juni kunne levere nye ting på toppen av det her, for at da hadde man en modell som passer med forretninga,
som vi kunne utvide og tillegge til de nye tingene. Ikke minst så la vi grunnlaget for å strukturere opp en liten. For hvis vi ser tilbake på det bildet her, så på sammenlikning med den, så er forskjellen veldig liten. Men det som er greia er at når vi først har det her, så er det veldig lett å si at ok, vi ser det fungerer. Nå er feature-flagget på alt sammen, så at denne biten her da, går inn her, greit, da kan vi dra ut det. Vi trenger ikke å holde på det, dø kode. Det er at vi har en måte å angripe lignende ting, så vi kan lage en ny boble oppi her, noe helt annet noe. Men vi kan utgive den delen her til å omfanne mer, og deretter da begynne å fase ut ting av det her, og så begynne å beholde mer av den nye modellen vår. Etter hvert som den da utvikler seg, som vi lærer mer om domene og forretninger, og finner ut hva som fungerer og ikke fungerer. Og det tror jeg kanskje er den største gevinsten med som boblekontekst, det er at det er boble. En boble kan sprekke. Vi kan så finne ut at det der fungerer ikke helt tatt. Men risikoen er veldig liten. Vi har ikke brukt 2 år på å prøve å skrive om alt sammen. Vi har ikke brukt 2 år på å prøve å refaktere alt sammen. Vi har kun sagt at okay, det her er det vi ønsker å jobbe med. Vi prøver det, så ser vi hvordan det går. Og hvis en boble sprekker, så er kosten veldig mye mindre. Fallhøyden er veldig mye mindre enn dersom vi skulle prøve å ta innover oss alt sammen. Jeg har med en slide bare med noen av de ting jeg har snakket om. Ikke interessant for dere kanskje, men legge ut slidene på mitt pad på, så de som ikke er her kan se, og det er kanskje interessant. Ja, en av selvfølgelig ting med konteksten her var at det var med på å bygge kompetanse på teamet. Forståelsen på teamet, og la egentlig grunnlaget for at dersom vi skulle ønske å gå for eksempel mikrotjenester, så hadde vi en større forståelse for hva det ville innebære. Det ville vært en ganske smal sak å ta den her, dratt den uten egen host, og kjøre den alene, skulle gjøre den opp, hvis vi ønsker det. Men det er sånn, ikke gjør ting før du trenger å gjøre det, ikke optimalisere på forhånd, men det gav oss muligheten til det. Så ja, med det så sier jeg egentlig takk. Jeg vet ikke om det er noen spørsmål. Nei? Supert.